Da vil jeg at alle skal tenke på to ensifra tal. Og så skriver dere de på hver side av arket deres. Ok, når dere har gjort det, så tar dere ett av tallene som dere har valgt selv. Og så dobler dere det. Nå skal dere ta det nye tallet dere fikk. Og så skal dere legge til 5 til det tallet. Så nå har dere enda et nytt tall. Og det tallet skal dere multiplisere med 5. Nå har dere altså enda et nytt svar på arket deres. Nå skal dere ta det sifferet som dere ikke valgte i starten. Og så skal dere legge det til det siste svaret dere fikk. Det siste dere skal gjøre, det er å trekke ifra 13. Hva er det siste svaret du fikk? 70. Tenkte du på 5 og 8 i starten? Ja. Ok, hva er det siste svaret du hadde? Tenkte du på 3 og 7 i starten? Ok. 43. 3 og 1. Yes. Ja. 97. 8 av 5. Ok. Er det noen som forstår hvordan jeg gjør det?